I first saw an image of Morton's Miss Landmine on the front page of one of Canada's national newspapers and was struck by the image. I thought it was quite interesting that he was able to bring the issue back to the front page of the paper. And at the same time, the image itself was quite intriguing. Three African women all missing a leg in bathing suits on a beach. It made you wonder what sort of courage it took for these women to stand there and pose for the photograph. Det som vanskelig å forestille seg for sofa-radikalere her hjemme, som ikke har vært så mye ute i felten og fremfor alt ikke snakket med disse damene selv, det at i deler av verden så kvinnerollen så marginalisert og så usynliggjort, og fremfor alt funksjonshemmede kvinner usynliggjort, at det å være med i en missekonkurranse faktisk et progressivt og feministisk prosjekt. Beauty pageants are by definition sexist, right? And exploit women. It's a flesh market. So you're doing a flesh market with amputees. Hallelujah, Morton. Jeg ser ikke helt hva som problemet med vestlige missekonkurranser heller. Jeg synes at mye av den kritikken mot missekonkurranser veldig utdatert. Men det som jo skjedde i Kambodsja, som jo også et element i filmen, jo at statsministeren i Kambodsja i 12. time forbød prosjektet. Fram til det forbudet kom, så hadde vi bare møtt positivitet og velvilje fra omtrent alle kambodsjanere. I think it's better to go over land, as the government is likely to have less coordinated controls there than they would have at the airport. And as I think that I am probably not very welcome at the moment. See, I never saw any problems with Morton's work. I know a lot of criticism has been levied at it from feminists, anti-colonialism, sexism, the whole business of a white guy going into Southeast Asia and taking pictures of women there. I mean, there's a lot of baggage with that. He's received a lot of criticism about that, but I never saw it as a problem. I think the film helps you understand the process that Morton uses in his work. Jeg jo hele tiden dels stolt og dels flau, egentlig, over å holde på med et sånt prosjekt som Miss Landmine. Kan godt hende jeg gjør det like mye for min egen sjelefreds skyld. Uten at det gjør at tiltakene blir noe mer moralsk fordervede eller dårlige. Et sitat som jeg ofte stjeler fra Milan Kundera, forfatteren, at et hvert kunstverk bør være litt mer intelligent enn den som har laget det.